Noe av det siste du ser før du legger deg om kvelden, det er ditt eget ansikt. På badet, etter at du har pusset tennene. Et gutteansikt. Eller et jenteansikt. Et ansikt som plutselig har blitt så voksent. Eller som plutselig har blitt så gammelt. Eller som fortsatt er altfor barnslig. Det kan være et opplagt ansikt. Eller et slitent ansikt. Et ansikt hvor smilet fortsatt ligger på lur etter dagen som var. Eller et ansikt hvor du ser de røde øynene etter alle tårene som trillet. Og så dømmer vi så lett det vi ser. Vi dømmer så lett ansiktet vårt som stygt, som mislykkes, som kjedelig. Og ikke bare ansiktet i seg selv, men hele det livet som dette ansiktet lever. Helt i begynnelsen av Bibelen så står skapelsesberetningen. Og jeg tenker at det er godt at den er der. Ikke som en historisk redegjørelse for hvordan alt har blitt til, men for å fortelle oss at alt som er til har sine gode, vakre sider. Der står det at mennesket er skapt i Guds bilde. Vi faller aldri dypere enn det. Og det står at når skaperdagen var over, og Gud så utover alt det han hadde gjort, så sa han at det han så var godt. Det var overmåte godt. Og noen ganger så håper jeg at Gud fortsatt ser på oss med det blikket. Selv på dagene hvor alt gikk skeis. Hvor alt gikk galt, og alt ble dumt. Og så tenker jeg at vi kanskje får øve oss litt på å se som Gud. Og tenk at hver gang du ser deg selv i speilet, så er det Guds vilje du ser. Der, rett foran deg. Ditt speilbilde, ditt ansikt, din kropp, ditt liv, du, deg. Og det er overmåte godt. Hans Børli har skrevet et dikt. Ett er nødvendig her, i denne vår vanskelige verden. Av husville og heimløse, og ta bolig i seg selv. Gå inn i mørket, og pusse sotet av lampen, slik at mennesker på veiene kan skimte lys i dine bebodde øyne. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.